Dette er en luftputebåt av typen IH6. Luftputebåt kaller vi også svever, på grunn av at han svever på en pute av luft. Når vi kjører på is, så sier vi at vi har en makshastighet på 35 knop. Går vi til vann, så kan vi ha opp til 25 knop. Når vi går fra is til vann, eller fra vann til is, så skal vi maks holde 15 knop. De er på grunn av friksjonsforskjeller. For at dette fartøyet skal sveve optimalt, så må du ha riktig vektbalanse. Derfor så kan vi flytte den bakre benken i forskjellige stillinger, og vi kan også få flytte oss sideveis på pilotsetet. IH6 står for Ivanov Hovercraft, som er produsent, og 6 står for at du kan ha en fører og 5 personer ombord. I RS så har vi sagt 1 pilot og 4 personer, fordi vi også har redningsteknisk utstyr ombord. Fartøyet er relativt flatt under. Det som vi setter ned på, det er 4 sleider som er laget av furu.